Sånn, så da skal vi starte, eller fortsette med litt repetisjon fra statistikk 1. Så vi holder på med nøkkeltall da, fra, for å oppsummere datasett egentlig. Så vi tenker oss da observerte data for en eller annen variabel. Og det vi så på sist, det var blant annet gjennomsnitt og median. Vi så litt forskjellige, begge de er jo på en måte mål på sentral tendens i et datamateriale, og de har litt ulike egenskaper. Så det vi skal se på nå, det er det vi kaller for standardavvik i utvalg. Så det skal være et mål på hvor mye spredning det er i dataene. Så hvis vi sier her er senteret, og her er så mye spredning, så har vi en god idé om hvordan disse dataene er fordelt. Så det er egentlig det vi er ute etter å oppsummere her. Sånn. Så vi tar dette litt raskt, for det er bare repetisjon. Men hvis dette er dataene tegnet på tall-linja, så har vi liksom x1, x2... x3 og så videre her sånn. Og et eller annet sted inni her så sitter snittet, x-strek. Og så skal vi måle, eller lage oss et mål på spredningen vekk fra dette her sånn. Så det vi gjør da, det er altså ta, ja, kort sagt, ta avstanden mellom hver observasjon og snittet i datautvalget. Ta kvadrat av det. Så får du noe som alltid er positivt, og det er større jo lenger vekk xi er fra x-snitt. Så de verdiene som ligger her ute gir en større verdi på denne parentesen her enn de som ligger tett sammen her. Så kort sagt, for et annet datasett med samme gjennomsnitt som ser sånn her ut, så blir disse verdiene stort sett mye mindre enn for dette datasettet. Så hvis vi nå summerer alle disse her sånn, og deler på n minus 1, så tar vi egentlig en slags gjennomsnitt av alle disse avvikene her sånn. Og det er det vi kaller et mål på spredning da. Det vi først får da, det er det vi kaller for variansen. Skriver s i annen. Det er per definisjon. Det kalles for variansen i utvalget, eller variansen i datasettet. Og det viktigere målet, det er når vi tar kvadratroten av variansen, så får vi det som vi kaller for standardavvik. Så det er kvadratroten av variansen. Standardavvik til x-data. Ja, det er en litt sånn subtil grunn til at man deler på n minus 1 og ikke n her sånn, men det trenger vi egentlig ikke å bry oss hardt om. Ok, så veldig viktige egenskaper med gjennomsnitt og standardavvik i utvalg, det er at hvis vi har en sannsynlighetsfordeling, la oss si noe sånt, så vet vi at kanskje dette er sannsynlighetsfordeling for etterspørsel etter en vare eller noe sånt. Da vet vi at det finnes en teoretisk, så dette er en x-variabel med denne sannsynlighetsfordeling, det finnes en teoretisk forventet verdi, og det finnes et teoretisk standardavvik. Og for eksempel når vi skal bestemme sikkerhetslager, hvis dere er inne i det, med logistikk, i logistikk. Dette har dere sikkert gjort i statistikk 1 noen ganger. Så tar man i teorien utgangspunkt i kjente verdier for mye og sigma. Men i virkelig verden, hvis du driver en bedrift ute i Molde og sånn, så har du en sannsynlighetsfordeling, men du vil faktisk ikke kjenne disse parametrene her sånn. Så dette er noe du må estimere ut fra data. Og estimaten her sånn, det er jo nettopp, ja,
Du observerer selvfølgelig da etterspørsel i forskjellige uker, og noen ganger høyt og noen ganger lavt. Og så er du interessert i denne forventede verdien. Hva skjer sånn i, on average? Den estimerer du da med gjennomsnittet x-strek. Ja, så det står i grunnen her. Snittet og standardavviket S er naturlige estimater for teoretiske parametre my og sigma. Så vi vet for eksempel at hvis vi har en normalfordelt etterspørsel, eller en normalfordelt variabel i det hele tatt, så vil for eksempel 95% av verdiene, de vil ligge mellom my og pluss minus to standardavvik. Så hvis jeg går opp, hvis jeg my her, og jeg går opp to standardavvik, så vet jeg at det bare ...2,5% sjanse å havne over det. Så hvis jeg legger lageret mitt der oppe, så har jeg veldig god dekning. Eller da dekker jeg nesten alle periodene. Så da er saken i virkeligheten. Vi kan ikke kjenne my og sigma eksakt. Men hvis vi har passelig store utvalg, så kan vi jo bruke estimerte verdier. Så da vil du legge opp, ja, da vil du si at ok, jeg erstatter my med x-strek og sigma med s, og så sier jeg at jeg gjetter at med cirka 95% sannsynlighet så kommer fremtidige verdier av etterspørselen til å ligge mellom x-strek og pluss minus 2s. Så dette er teori. Dette er praksis. Ja. Så, ja, dette her er bare et eksempel på akkurat det jeg sa nå. Se på etterspørselen, en stokastisk variabel. Hvis du antar sannsynlighetsfordelingen kjent, det betyr at du sier sigma er så og så mye, my er så og så mye, så kan vi stort sett regne ut eller finne fra tabeller og sånt en sånn verdi, sånn at x større enn b er bare 1% for eksempel. Hvis vi spesifikt antar at x er normalfordelt, så kan vi regne, dette her gjorde vi vel sist siste forelesning, så vet vi at det sikkerhetslagret med 1% sjanse for å gå tom, det er eksakt my pluss 2,33 ganger sigma. Så du går inn i tabellen og så finner du dette her. Og i realiteten så har du det problemet at disse parametrene er ukjent. Så hvis du har relativt gode estimater, så kan du da i stedet for å bruke disse her sånn, så bytter du ut my med x-strek og sigma med s. Så får du en sånn tilnærming her for det sikkerhetslagret du skal ha. Så hvis du da over mange perioder har et snittsalg på 253 enheter, standardavvik på 25, så vil du sette sikkerhetslagret ditt et eller annet sted opp rundt 310 eller noe sånt. Ok. Så disse her kommer vi til å komme tilbake til veldig mye. Viktig å ha for seg hva dette her betyr. Se estimatene. Ja. Litt grann om samvariasjon. Det er også, ja, alt i dette notatet er jo repetisjon, så jeg har sett dette her før, men vi tar det igjen. Samvariasjon, det er veldig viktig, og det er faktisk et veldig, det er kanskje det mest sentrale tema i dette kurset her, det er det som kalles for regresjonsanalyse, og det handler rett og slett om å utnytte og studere samvariasjon mellom stokastiske variabler. Så bare to eksempler her som er nok så åpenbare. Første eksempel. Um,
La oss si at du driver et lakseoppdrettsanlegg, og så måler du X er lengde, og Y er vekt på disse fiskene. Så kan du, når du slakter disse her sånn, så vil du alltid kunne måle både lengde og vekt. Det gjør du sikkert mer eller mindre rutinemessig, og registrerer det i en eller annen database. Du kan til og med sikkert ha en maskin som gjør dette her, både slakter og måler vekt og lengde. Så da får du store, lange lakser, de veier da også mer, og så videre. Så du får, hvis du plotter x-koordinatene mot y-koordinatene, så får du sikkert en sånn, hvis du har mye data, du får en sammenheng som ser litt sånn her ut. Ja. Noe sånt. Så det er en positiv, sterk korrelasjon, som vi sier. Så hvorfor kunne dette tenkes å være interessant? Jo, for eksempel så kunne du tenke deg at du har ut fra dette her så kan vi estimere det vi kaller for en regresjonslinje. Dette her skal vi komme nøye tilbake til om 4-5 uker, tenker jeg. Og den linjen her sånn, den er en a pluss bx. Den forteller oss sånn statistisk sett hva som er sammenhengen mellom vekt og lengde på fiskene. Og så kan det være at du har her sånn er hva skal vi kalle det? Typisk så vil man ikke starte å, altså disse fiskene varierer jo litt i vekt og så videre, men du vil ikke starte å slakte laks i en mære før vekten sånn i snitt i hvert fall er over et visst minimum. Men så har du disse mærene ute i sjøen her, de er ganske dype og litt vanskelig å komme til kanskje, og så skal du for å bestemme om slaktevekten er over eller under minimum, skal du da begynne å ta opp 100 lakser og veie dem, og så kanskje det viser seg at nei, dette var ikke bra nok, så du slipper dem ut igjen, og så videre. Så er det en operasjon som er krevende, og kanskje fisken kan bli skadet, stresset, og så videre. Deremot så kan du ta et bilde, for eksempel, av dette her sånn. Hvis du har en målestokk eller noe sånt ute her sånn, så kan du ta et foto, eller flere foto, måle lengde på fiskene på fotoet, og få en indikasjon på gjennomsnittslengden her sånn. Og da vil du kunne bruke den estimerte sammenhengen her sånn, til å anslå at okay, hvis snittlengden er her, så vil kanskje snittvekten kunne ligge her. Så i stedet for å måtte ta opp alle fiskene og veie dem, så utnytter vi denne sammenhengen her sånn, til å bare se på noe vi kan observere utenfra, til å finne dette viktige estimatet her sånn. Så det er bare en mulig anvendelse av samvariasjon for å, kan vi si, optimalisere en produksjonsprosess, for hvis vi skal snakke veldig fint sånn. Så dette er lett å måle. Den er vanskelig å måle. Direkte, men vi, via denne sammenhengen så kan vi indirekte anslå y-en ved å måle x-en. Så det er en utnytting av samvariasjon. Så hvis du kan foreslå, hvis du går ut i en industri, så vil du finne masse sånne ting som kan forbedre driften. Så for en stor lakseoppdretter, så jeg vet ikke om dette her i praksis funker, men når man kan tenke seg at det gjør det. Og i så fall så vil det kunne spare, la oss si, 10 millioner i år eller noe sånt for en stor oppdretter. Og det er jo bra.
Eksempel 2. La oss si at du driver en stor kafé med uteservering. Og så skal vi planlegge for sommerbemanningen her sånn. Så X er temperatur. Og Y er ja, antall handlende kunder, det kan vi gjerne kalle for etterspørsel. Så det er mer eller mindre hvor mye du selger i uteområdet da. Så det er nok så åpenbart da, på en uteservering så vil etterspørselen etter varer, øl og drikke og is og sånt være veldig avhengig av temperaturen. Så igjen, hvis du tar mange ulike dager, dette er 20 grader, 30 og 10, så plotter du dette her sånn og finner en eller annen sånn sammenheng. Så jo varmere det er, jo stort sett mer vil du selge ut i her. Og du kan igjen lage den der regresjonslinjen. Og hvis du finner en modell eller en sammenheng her som du tror på, så kan du jo da bruke for eksempel værmeldingen for kommende helg til å planlegge bemanning og innkjøp av varer og sånt. Så hvis det er meldt rundt 25 grader, så regner du med at etterspørselen din vil ligge høyt oppi her. Men hvis det er meldt bare 17 grader, så vil du kanskje klare deg med færre ansatte og kan vente med å gjøre innkjøp og så videre. Så det er ja, samvariasjon. Dette er bare et motiverende eksempel på hva vi kan bruke samvariasjon til. Det er ekstremt nyttig i alle slags økonomisammenhenger, logistikk, planlegging og sånt, som dere ser av dette her. Og så må vi da lære oss litt teknikaliteter forbundet med det. Så jeg tror ikke jeg skal gå i noen særlige detaljer på dette her. Dette er altså ting dere har sett før og regnet på før. Korrelasjonskoeffisient. Det er rett og slett et mål på hvor sterk en sånn lineær sammenheng er. Og den beregnes ved å først starte med det vi kaller for kovarians. Så vi tar, det ligner litt på det vi gjorde når vi så på variansen, bare at her har vi to datasett. Så vi har x-data, og så har vi y-data. Og her har vi et x-snitt og et y-snitt. Det trenger ikke å være samme verdi, men ja, det er senter for disse to datasettene. Og så ligger dataene spredt rundt snittet sånn. Og så regner vi på, hvis dette er nå xi, og dette er yi, så tar vi xi minus x-strek ganger yi minus y-strek. Vi ganger sammen alle sånne til sammenhørende avvik, summerer dem over hele datasettet, og så deler vi på n minus 1. Og da får vi det vi kaller for SXY, som er kovariansen mellom de to variablene i datasettet. Så dere kan sjekke, skal vi se, jeg vet ikke om det står. Ja. Det står en liten sånn forklaring her, eller sånne detaljer som dere kan se på, men det er bare det at dette her vil være et bra mål på samvariasjon, fordi hvis du har positiv korrelasjon, så vil typisk store x-verdier komme sammen med store y-verdier, små x-verdier sammen med små y-verdier. Så med positiv korrelasjon, så vil disse her har samme fortegn typisk. Enten er begge positive eller begge negative. Når du ganger dem sammen da, så vil det uansett bli positivt.
Så summerer vi opp det og deler på n minus 1, og hvis det positiv korrelasjon, så skal du da få noe, et positivt tall. Så det basically det som står her. Det vi kaller for korrelasjonskoeffisient, det da bare å ta SXY, ta kovariansen, og så deler du på standardavvike til X ganger standardavvike til Y. Og da får vi det som er litt lettere å tolke, nemlig korrelasjonskoeffisient, som vi gjerne skriver RXY. Og så ofte med liten R kan skrives. Så når man driver med å rapportere data eller statistikk, så snakker man veldig sjelden om kovariansen. Man snakker om korrelasjonen i stedet. Og grunnen til det er basically at den mye lettere å tolke og mye lettere å overføre fra ulike land, for eksempel. Fordi den blir enhetsuavhengig. Så hvis du regner på en økonomisk sammenheng mellom rente inntekt, for eksempel, for personinntekt og la oss bare ta det, jeg vet ikke akkurat hvordan jeg skulle forklare det, men dette var en eller annen økonomisk størrelse og en rente som gjerne i prosentpoeng. Så vil du kunne gjøre en undersøkelse i USA som sier at kovariansen mellom disse variablene sånn og sånn. Hvis vi skriver SXY US er 8543. Og så gjør du samme undersøkelse i Norge, så har du en inntekt da som i i dollar. Den i norske kroner. Hvis du nå rapporterer kovariansen her sånn. Så det de samme variablene, og hvis disse økonomiene noenlunde like, så skulle man antatt kanskje samvariasjon mellom disse to skulle være nok så lik i de to økonomiene. Men det vil du ikke kunne se hvis du jobber med kovarians, fordi at den her vil typisk være cirka 6 ganger kovariansen som du fant i US dollar, kan vi skrive. Nettopp fordi norske inntekter, hvis vi sier at det cirka 6 ganger så høye i kroneverdi inntekter i Norge som det i USA. Så en vanlig inntekt i USA, det kan jo være for eksempel 50.000. Hvis vi setter et tall på det, det da dollar. Så en vanlig inntekt i Norge kanskje 300.000 da, kan si det. Så disse tallene her blir av forskjellig størrelsesorden, derfor får du krøll med kovariansen. Men når vi regner med å dele ut med standardavvike, så ser du at standardavvike tar seg av. Det vil jo bli målt i henholdsvis dollar og kroner, så vi deler ut det. Dermed får vi en korrelasjonskoeffisient som alltid vil ligge mellom minus 1 og pluss 1. Så den blir så det vi kaller for enhetsuavhengig. Der. Og vi vet at en nær 1 verdi, det betyr en veldig sterk positiv korrelasjon, og nær minus 1 en sterk negativ korrelasjon. Sånn, flott. Da står det 41 av 41 her. Da vi ferdig med notat 1, som repetisjonen fra statistikk 1. Da håper jeg ikke det var alt for mye en bomber og nye ting i det materialet der, men det liksom grunnlaget som vi nå skal jobbe litt videre med. Nå skal vi
ta en liten sånn tur gjennom og se litt på Excel her. Jeg kan si med en gang at jeg egentlig ikke noen stor ekspert på Excel, men jeg bruker det da, jeg kan det lite grann, og så noen av dere kan kanskje mer enn meg, men det går sikkert bra. Så dere får bare tipse meg hvis jeg gjør dumme ting og sånn. Men jeg skal i hvert fall gå gjennom det som sånn basic ting her da. Er det noen her som aldri har brukt Excel? Det skal vel... Du har aldri brukt? Nei. Nei. Men det kommer vi fort i gang med. Det er sånn. Så la oss se. Så dette notatet sammen med den Excel-filen som jeg ser på her sånn, den ligger på fronten. Den heter da Eksempler for Excel-notat 1. Og det er en mappe med Excel-filer i frontrommet. Det er vel foreløpig bare den filen i det rommet, men det kommer flere etter hvert. Så ja, vi skal si litt om Excel helt basic, og så se litt på muligheter for deskriptiv statistikk. Det var en av de tingene som burde vært, eller kommer til å bli også mer involvert i statistikk 1, og bruke Excel mer aktivt. Jeg tror han gjorde en del nå i vårsemesteret, hvis dere tok det da, men der er det ekstremt mye potensiale da. Så alle disse utregningene som dere kanskje satt og køla litt med på kalkulator og sånn i statistikk 1, de kan man gjøre veldig effektivt i Excel. Så, ja. Vi skal ikke legge opp noen spesiell litteratur for Excel her sånn. Det finnes da alt mulige nivåer på det. Det finnes masse på web. Hvis du søker på YouTube, så er det videoer. How do you do this and how do you do that? Og så videre. Så dette er et regneark da, som vi kaller det, Excel. Så alt handler om celler. Så i standardvarianten så er det kolonnen er nummerert eller satt bokstaver, A, B, C, D, og så videre. Og så er det tall nedover her sånn. Så her kan det stå noen tal, 2, 4, 7, 3, 1, 2. Og her borte kan det stå en formel, så hvis du skriver inn noe her borte som begynner med er lik A1, ja, la oss ta det, A1 pluss B1. Hvis jeg skriver det i den cellen her sånn, så kommer resultatet som står her til å bli 5. Den regner ut den formelen, tar celle A1 som er her, ikke sant? A1 pluss B1, og setter resultatet der sånn. Så da har vi tall, noen tall, og så har vi en formel der som Excel regner ut, og så plasserer den resultatet der sånn. Og så har den det vi kaller for dynamisk, standarden er det vi kaller for dynamisk referanse. Så hvis jeg tar en copy på den cellen der sånn, og så lager en paste på disse to, så kommer den ikke til å sette 5 der sånn, men den kommer til å kopiere inn den formelen her, med referanse til de to cellene der sånn. Ok. Så hvis du sjekker hva som står i den cellen, så kommer det til å stå lik A2 pluss B2. Og da blir tilfeldigvis resultatet 5 der også. Men hvis jeg nå endrer den til 4, så kommer dette til å endre seg til 8. Så det vil alltid være utfallet av den formelen der. Og her nede så vil det da stå lik A3
ja, det kaller vi for en full dynamisk referanse. Det betyr at når jeg definerer formelen, den første formelen sånn her, så kommer, når jeg kopierer det, så kommer den alltid til å se 1 til venstre og 2 til venstre, og så legge sammen de tallene, og så plasserer det der. For det er det som står der. Så hvis jeg kopierer den dit, så kommer den til å ta den pluss den, og så videre. Og noen ganger er det det vi vil, men andre ganger er det noe annet vi vil. Og da bruker vi det vi kaller for låste referanser. Så jeg skal forklare det. Dette her må dere bare leke dere litt med, men la oss si at det ikke står noe her, for eksempel. Og så vil jeg, for disse tre tallene, så vil jeg i denne kolonnen legge til 2 pluss det som står her sånn. Ok? Så her skal det stå, her vil jeg at det skal stå 5, for det er 2 pluss 3. Her vil jeg at det skal stå 6, 2 pluss 4. Og her vil jeg at det skal stå 4, 2 pluss 2. Så jeg vil holde den fast, mens denne flytter seg dynamisk, sånn som vi så. Så da må jeg skrive den formelen på en litt annen måte. Så her, jeg starter med den cellen og definerer formelen, og så skal jeg kopiere den nedover. Og jeg har ikke lyst til å gå inn i hver celle og skrive inn formel. Det kunne jeg selvfølgelig gjort, å skrive A1 pluss B1, og så skrive A1 pluss B2, og så skrive A1 pluss B3 i disse tre cellene, men det er jo helt i strid med Excels ånd å gjøre det på den måten, fordi typisk så skal vi ha 100 eller 1000 celler som gjør det samme nedover her sånn, så vi kan ikke gjøre det på den måten da. Så vi har en måte også å låse av, så det jeg vil holde fast her nå, det er raden til den første referansen. Jeg vil ikke at den skal kopiere seg nedover og bli A2 og A3 og sånn. Så da låser jeg den med et dollartegn. Jeg aner ikke hvorfor jeg har valgt det, men et eller annet må man velge, så det er en måte å gjøre det på. Så når jeg skriver inn formelen her, så skriver jeg A dollar 1 pluss B1. Og så tar du en copy på det og kopierer inn her. Da kommer det til å stå sånn nedover. Og det kan jeg gjøre tusenvis av rader nedover, hvor jeg hele tiden beholder referanse til rad 1, mens i B-kolonnen så flytter da referansen seg helt dynamisk. Så der må man tenke og ta det litt rolig, men i dette tilfellet så vil jeg låse, jeg skal kopiere nedover sånn, så jeg vil låse fast raden der sånn. Jeg kunne for så vidt også låst kolonnen, siden jeg bare skal ha den enkelte cellen der sånn. Så det er tre muligheter her. Enten vil du at bare kolonnen skal holdes fast, eller bare raden, eller begge deler. Og alle muligheter får du ved dette her sånn. Så ja, vi starter med et enkelt eksempel. Jeg har fire variabler her nå som jeg har i Excel-fil, og de heter x, y, z og w. Og så skal jeg i første eksempel lage, jeg skal beregne da, når jeg lager tre nye, som det står her, så det betyr at jeg vil lage et Excel-oppsett som regner ut nye verdier for x delt på y, y delt på z, og z delt på w. Så dette her er egentlig, ja,
Det bare for å vise effektivisering av visse typer beregninger og med og så vise dette med referanse. Så her det et mønster. Jeg skal ta den del på den. Er den ene variabelen, og neste variabel den del på den. Og tredje den del på den. Så vi kan kanskje se på selve Excel-filen her sånn. Vi må ha den ned så jeg ser litt grann. Sånn. Så det vi ser der det fem verdier på hver av variablene. Her står navnet på variablen. Og vi skal beregne her borte. Her skriver jeg x del på y, y del på z og z del på w, bare for å vise hva som beregnet i hver celle her sånn. Og ja, vi kan ta vekk dette. Shift cells left, det betyr bare at den flytter inn tomme celler fra venstre. Så hvis vi tenker Excel nå, så skal jeg her skal jeg ha den første x-verdien delt på den første y-verdien. Så der skriver vi da, for dette skal være en formel, så vi starter med et likhetstegn. Og så kan jeg enten skrive nå B3, som den cellen, eller jeg kan bare klikke der. Og så skal jeg ha en deletegn, og så dele på den. Og så klikker du enter her, tenker jeg, så ja, nå fikk jeg den på feil celle. Den skal være der. La oss gjøre det. B3 delt på C3. Ok. Og så vil jeg først, ok, nå har jeg regnet ut det bare for et par av verdier. La meg regne ut for alle her sånn, da bare kopierer jeg denne nedover. Og da kan jeg godt bruke en full dynamisk referanse, for når jeg flytter og kopierer her, så kommer den til å ta det som i rad 4, her kommer den til å ta det som i rad 5, og så videre. Så jeg tar bare, ja, det mange måter å gjøre dette på. Noen av dere synes sikkert dette veldig steinalderaktig. Men vi kan gjøre sånn, copy og så paste, og da får du forskjellige varianter her, men du vil ha den, tenker jeg. Så bare sjekk at det blir riktig det som står her. Her står det B4 delt på C4 oppe i kommentar, eller oppe i formelfeltet. B5 delt på C5 og så videre. Og så skal jeg bort her nå, så skal jeg ha y delt på z, så det blir den delt på den. Og da legger vi merke til at det jo akkurat samme formel som her. Bare at jeg skal flytte det et hakk der. Så da det jo helt perfekt å ha en helt flytende referanse her sånn. Så bare ta en copy på den, og så paste der. Så får jeg 1,5, det 3 delt på 2, så det stemmer. Og så kan jeg kopiere dette ned her. Og så ser du at det samme gjentar seg nå med z delt på w. Så jeg kan bare paste. Sånn, og så orker vi ikke alle disse decimalene. Her oppe så ligger det en sånn, på home-menyen, så ligger det en sånn snart en sak som justerer decimalene her. Sånn. Så det flytende referanser over det hele, og så vil dere se når dere begynner å jobbe med dette her, at dere trenger ikke å gjøre det så tungvint som jeg gjorde nå. I den grad det var spesielt tungvint. Det kommer litt an på hva man har gjort før.
Så nå starter jeg på scratch med den ene cellen som jeg definerte først. Så vet jeg at alle disse cellene her sånn, de skal ha den samme formelstrukturen og med dynamisk referanse. Så da kan jeg egentlig bare ta tak i den lille saken på hjørnet her sånn. Dra dette nedover og bortover. Eller i hvert fall nedover først. Og så bortover. Så kopierer den automatisk innholdet og formlene. Så kan du bare sjekke at dette blir riktig. Dette skal være... Hvis jeg dobbeltklikker på den, så får jeg farge på formelen. D5 er blå, E5 er grønn. Så det er den blå delt på den grønne. Det ser veldig fint ut. Det er akkurat det jeg ville. Og vanligvis så vil du kanskje ha mye flere kolonnrader her og sånt. Og da er det veldig effektivt med den der, og så bare dra formelen utover sånn. Det andre eksempelet med samme, jeg skal ta det før pause, og så tar vi pause. Der skal vi lage x delt på y, vi skal lage x delt på z, og x delt på w. Og da ser du at her skjer det noe annerledes. Her står den ene variabelen fast, mens jeg deler på tre forskjellige, og jeg vil ha tre nye kolonner med resultatet av dette her sånn. Så denne skal da få være fast. Og disse får være, vi kan si disse endres da. Så da må jeg bare tenke litt grann, hvis vi tar vekk dette der, så har jeg tre kolonner hvor jeg vil ha resultatet her sånn. Så det er opplagt hva som skal stå her, eller i hvert fall opplagt hvilke celler som skal deles ut her. Det må bli den delt på den. Og så tenker jeg litt framover. Jeg skal dele nedover her, og da må den radreferansen på begge cellene må være dynamisk. Men jeg skal kopiere bortover her sånn, så må jo x-en holdes fast. Så jeg vil ikke at når jeg flytter dit, at jeg da får y delt på z, sånn som jeg gjorde her oppe. Så derfor vil jeg på b-kolonnen i denne formelen låse b-en. Så jeg låser kolonnen der, og det gjør jeg da med dette famøse dollartegnet som finner seg der. Så kan jeg da kopiere dette nedover først. Da skjer ikke noe dramatisk, men du ser at det står her oppe nå. Formelen her oppe blir dollar B17 delt på C17. Så raden skiftes, men kolonnen holdes fast. Og det får først effekt når jeg nå tar dette og så kopierer bort her sånn. Så hvis jeg går inn her nå, så ser du at det fortsatt står låst B16, så den har skjønt at jeg skal ned til rad 16, men jeg skal holde fast den første kolonnen som er B, så den tar denne som er X der da, og deler på W. Og det var det jeg ville ha. Og så pynter vi litt på dette her før pause. Og ser at, bare sjekke at dette her stemmer. Ja. Det ser veldig bra ut. Så der har du et første eksempel på faste og dynamiske referanser. Så dette her bruker vi mer eller mindre ganske ofte når vi bruker Excel. Så det er liksom helt fundamentale ting, formler og dette med referanser som kan være flytende eller faste. Så da tar vi en pause neste time, så har vi noen ting å se på her sånn. Vi har litt mer om grunnlag, og så er det noe som heter søyle og kake. Vi skal se litt på noe som heter histogram.
og så noe som heter løgn 1 og 2. Og det siste der, det handler om å lyve med deskriptiv statistikk, så det skal vi se litt på. Så vi tar 15 minutter her, og så er vi klar for andre del etterpå.